I en blomst kan være som en hilsen til en venn, men også tegn på kjærlighet du sender igjen og igjen. Ta dem med deg når du kommer, et tegn som sier mer enn ord. En blomst kan vise vennskap, en annen vekke minner, en tanke plukket fra vår jord. Ta dem med deg når du kommer, et tegn til hun som du var kjær, et tegn som du kan. Thank you.